Hei, kan jeg få by deg på en liten sushi-bit? Jo, jeg har ikke fremme lyst til å smake på denne sushien. Sushi er en frisk japansk rett med fersk fisk rett fra sjøen. Og det gleder jeg meg hjelmer mye til å smake på. Det ser veldig god ut. Her er det bare å dig inn! Dette skal bli hjelm og godt. Det er ikke noe fisk, det er bare plast.